Vi er nå inne her med Lars Jæver, tredje kandidat for Miljøpartiet De Grønne i Oppland. Så Lars, nå som dere er ferdig med valgkampens siste innspurt, hvordan føler du det har vært? Det har vært veldig intensivt og kjempemorsomt, og særlig det at så mange nå har begynt å engasjere seg, og så mange har fått øynene opp for Miljøpartiet De Grønne. Så hvorfor er det opplendingene skal stemme på dere? Det er fordi Miljøpartiet De Grønne trenger støtte i hele landet, og i Oppland så ønsker vi å ruste opp blant annet Valdresbanen og Gjøvikbanen, knytte sammen Lillehammer og Gjøvik, og vi ønsker et renere Mjøsa, og vi ønsker flere innlandsarbeidsplasser som er borte fra oljevirksomheten. Hvordan vil du bruke den siste tiden nå frem til valgresultatene kommer? Frem til valgresultatene kommer jeg til å følge med på sosiale medier, så skal jeg prøve å få sove litt, men jeg vet ikke hvordan det går, for jeg er så utrolig spent. Så Lars, hvordan har dere tenkt å følge med på når resultatene kommer? Og vi skal arrangere en valgvake som er åpen for alle på Felix Pub og Scene her på Lillehammer. Og det som kommer til å skje da er at vi feirer i sprudlevann og deilig vegansk mat at vi hopper over sperregrensa, som gaseller. Er det noe du ønsker å legge til? Det er ikke for sent. Tenk nytt. Stem grønt.